Ja, da skal vi se hur vi får Firefox til å åpne PDF-filer, for det har vært et problem når man er i fronter at åpner PDF. Det man gjør, at man åpner iFinder nede i venstre høl, den lille blå gubben. Sen går man ut på program, og sen hitter man Firefox-ikonet. Da høyreklikker man her, og her velger man i menyen som kommer fram, visa info. Høyreklikker gjør man jo med å klikke, anvend to fingre. Sen velger jeg visa info. Da får jeg opp en sådan rute her, skal jeg dra så ni ser hva den er. Og her går jeg ned til denne bokken, åpnet i 32 biters lege. Den skal være iboket. Troligvis så står det så her, og så bokker man i denne. Så. Og sen stenger man. Og da er det mulig å åpne PDF-filer i fronter når du anvender Firefox.